altså at det skal være så vanskelig bare å få laget en innledning, da. Men nå tror jeg vi har den. Velkommen tilbake til Biff & Chili, Tech Tips. Denne gangen en serie i tre deler, knyttet til Harley Davidson Softail 1340. The Desert Duke, som er en 1988-modell. Det jeg skal gjøre, jeg skal av med primær, den ytre og indre. Jeg skal helt forbi drevet og inn til girkassen, bytte simring på girkassen. Og når jeg da har skrudd meg så langt inn, så er planen også å få byttet belt, for det har jeg ikke gjort enda. I tillegg så har jeg en liten defekt på den gamle kløtsjøben, så jeg skal bytte kløtsjø, så det blir en liten reparasjon i seg selv. Den første episoden, mest å skru ned ting med en del tips knyttet til det. Episode 2 vil inneholde hvordan montere kløtsjøben. Det er en liten monteringsjobb som må gjøres der. Jeg tenkte jeg skulle dele et par verktøytips i løpet av den episoden nå. Episode 3, den er da selve monteringen for å gjøre sykkelen klar for veien igjen. En liten klarlegging. Jeg er jo på ingen måte en profesjonell motorsykkelmekaniker, men liker å lære meg å skru på de syklene jeg har. Denne gangen da, den 1340-en. De tipsene jeg kom med, de er selvlært eller hentet ut av verkstedhåndbok eller via tips på YouTube. Så i den konteksten så håper jeg at akkurat du kan ha litt nytte av de tipsene jeg kommer med her. Kommer til skruene mellom inneprimæren og motoren her, og her skal jeg klare å få plass til momentnøkler nå, så vi får satt det alt sammen med moment. Starter den fra indre primær. Den her har kilt seg helt fast. Alt er jo halvtom. Men den vil da ikke ut. Så det jeg har funnet frem nå er et sånn her sett for å redde bolter eller dra dem av når de har rundet hodet. Den jeg klarer å få ut, det er riktig nok i millimeter, så halvtom er jo likt 13 millimeter. Det er deilig da når det går an å redde seg med en millimeterhylse på en tomme bolt. Alle boltene inni primæren tatt ut. Så i den instruksjonsboka jeg har, så er det to skruer som ikke er nevnt. Det er den skruen som er gjennomgående her. Den er sånn artig plassert. Så det er da den skruen. Og så sitter det også igjen på andre siden av startmotorfestet. Og det medfører at jeg må løsne oljetanken. Og de festene jeg snakket om som ikke sto noe om i boka, det er da
den her og den her. Får vi se videre, nå planen å av med drevet. Og her det jo feil og manglet. Dette var jo helt løst. Så her har jeg gjort en for dårlig jobb sist jeg var inne her da. Det er ikke bra, men det kan jo forklare hvorfor ting er at det har vært lekkasje her da. Fått av de der feiteste boltene som holder baksvingen, og det er jo bra det med såpass, for det skal jo holde litt når man er ute og kjører der. Jeg har jo ikke lest om det her noe sted, jeg har bare tenkt at sånn må det gå an å gjøre det, så det jeg har gjort er at jeg har plukket av da festene, og så bare bruker jeg et maskinspett og en skralleforlenger. Maskinspettet her. Så dette har jeg jo ikke prøvd og ikke lest det noe sted som sagt, så jeg er litt spent på om det går. Men planen min er egentlig å flytte på det staget der tilstrekkelig nok til at jeg får ut belten. Hvis jeg får da den belten som ligger her ut, så tenker jeg det må jo være mulig å få den nye på plass også. Hvis du liker de tingene som vi gjør på TechTips og turvideoer, abonner, gi oss en stor skitten tommel opp, og kommenter gjerne hvis du har meninger. Det setter vi pris på.